Jeg gratulerer med 60-årsdagen da. Ja, tusen takk. Her, vi skal begynne å snakke igjen da, Svarstad. Ja, da er det begynte. Ja. Jeg har mye gode ubekreftet rykter. De skal han høre på. Ja. Et av de startet på BP og noe tømmekjøring. Kan du fortelle litt om det? Ja, faren min og farfaren min, den drev med tømmekjøring i alle år. Og jeg var jo med veldig mye, særlig med faren min da, når jeg var guttunge. Og jeg var vel ikke så veldig interessert i biler og sånt nå, men jeg var med på de fleste tømmerveiene i Lardalskavannet og kjørte til Larvik. Var med og kjørte til Larvik da, og leverte hos Tresco mye. Og da var du ikke 18? Nei, men hvis du har hørt at jeg har kjørt ulovlig og sånn, så var det veldig lite i tilfelle. Det var ikke langs hovedveien. BP da? Ja, der var jeg mye. Der passet jeg kiosken etter skolen og helger og nesten hver dag. Så der vokste jeg opp. Det var en gang en hoppbakke i Svarstad, så nå er jeg grodd igjen. Hvorfor ble det langrenn i stedet for hopp? Ja, den saken er veldig enkel. Så lenge det var naturlig overrenn å kunne hoppe under 25 meter, så synes jeg det var moro. Men når jeg måtte begynne å klatre opp stillasjer og sånt nå, da ble bakkene veldig raskt for store for meg. Så det tolte jeg ikke. Så Neslia, som du tenker på, der var jeg med mye. Jeg hadde gode kamerater som var veldig gode til å hoppe. Men selv, og faren min var veldig god til å hoppe, og sa han i hvert fall, uten at jeg har sett det så mye. Men selv så ble jeg aldri en hopper. Det var jeg for redd til. Du gjorde det godt med ski på beina, men det ble noen fotballgreier, og så sies det at det var noen ganger ikke beina holdt når du skulle til Vittekross og trene. Hva var det for noe? Ja, det er sånn, du har jo sikkert snakket med sønnen min, og han huset jo ikke det selvfølgelig, for han var ikke født, men det blir fort både gode historier og rykter av det. De sier at jeg gikk på hendene og sånt nå, men jeg tror aldri jeg klarte å gå på hendene heller. Men jeg ble sterk i beina, både av sykling og gåing frem og tilbake til Vittingfoss. Nå la du jo ballen klart til spark da, med han sønnen din, når det var den kom inn i livet ditt. Ja, det er sant. Han kom jo tidlig. Han er født på siste skoledagen min, 28. april 1973. Og jeg var 18, Sofie var 19, og vi startet opp da en liten familie i tredje etasje i huset til farmoren min i Svarstad. Mannen som skal ha med alle, og du har det i hjertet og sinnet ditt, og er engasjert, spesielt da i fotballen. Vicepresident i forbundet, leder i Svarstad, og nå er det fram. Hva har du å si om den tiden du har lagt igjen i Idretts-Norge når det gjelder fotball? Nei, det har jo vært fordi jeg har hatt veldig lyst til det selv. Jeg har aldri blitt trua til noen verv, men jeg har hatt stor glede av det. Og først i Svarstad selvfølgelig, hvor vi bygde opp en fin fotballgruppe etter hvert. Fikk med masse unger, både jenter og gutter. Og jeg spillet jo selv frem til jeg var og trenet laget, frem til jeg var 38-39 år. Og følte med på Bjørn Erik og Annette da, når de var unger og ungdom. Og jeg rakk å få med meg flere seriekamper sammen med Bjørn Erik når han var A-lagsspiller. Så det var en flott tid. Når det gjelder fotballkretsen, så var jo det en sånn konsekvens av at jeg ble mer og mer leder, kan du si, enn trener og spiller. Og det var, der dreide det seg om å få med flest mulig, og legge forholdet til rette, sånn at alle kunne spille fotball. Det gjaldt jo både på anleggssiden i Vestfold, kontakt med kommunene og idrettslaget, fotballgruppene. Og det er sant, jeg har bestandig vært opptatt av at alle skal få mulighet til å spille fotball. For det er utrolig oppdragende, etter min mening. Og det er en flott fritidsaktivitet. Det
Når vi snakker om fritida di, så er det Solfrid, og så er det Anette og Bjørn Erik. Og så renner det elv gjennom dalføret. Ja. Der har du vært mye. Ja da, jeg er, faren min er oppvokst ved Gosserud, i litt grann nord for Kjærafossen. Og vært veldig mye sammen med han der, og ikke minst etter jeg ble voksen sammen med brødrene mine der, som er veldig interessert i laksefiske. Selv har jeg aldri vært noen laksefisker, men jeg har stor glede av å være der og bare se på. Det napper jeg ikke hver dag. Nei, det er ikke for meg i hvert fall, men brødrene mine, dem får mye fisk. En ting alle lurer på her i denne byen, det er hvor er Larvik-fotballen om 5 år? Ja, det er spennende. Jeg kan jo bare uttale meg om Fram, og hvis vi når de målene vi har satt oss, så har vi et nytt flott anlegg på Torstrand i Framparken. Vi har et A-lag som spiller i første divisjon, og vi har et juniorlag som spiller i tredje divisjon. Vi kommer til å ha verdens beste mulighet for junior i Larvik til å bli gode fotballspillere med den talentutviklingen vi har startet på. Og alle juniorer i byen kommer til å trekke mot det miljøet. Det er innen 5 år. Begynner å bli voksen. Er det du ville ha gjort annerledes? Nei, det er ikke mye, tror jeg. Når jeg ser tilbake, det gjør jeg veldig sjeldent egentlig. Jeg ser heller fremover. Så jeg har ingenting som jeg ville gjort om igjen egentlig. Og hva er planene videre? Nei, det er å fortsette å prøve å holde god helse, som jeg bestandig har hatt. Jeg har aldri skoftet en dag på jobben. Og jeg håper jeg kunne jobbe så lenge som mulig. Og at jeg er fortsatt interessert i å gjøre noe på fritida, med fotball først og fremst da. Og gleder jeg meg også veldig mye til barnebarna begynner å vokse til, som de gjør nå, og følge med dem. Det er utrolig artig. Da er det bare å gratulere med dagen og ønske lykke til videre fra alle oss rundt deg. Jo, tusen hjertelig takk.